let's talk about love. Like you and me all night, and let's talk about love. And feel it all right, and let's talk about love. Yeah, baby, come and dance with me. You're everything I'll ever need. So let's talk about love. Okay. Mission love. Yeah. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Og nok en episode i min nye serie Mission Love, faktisk tredje episode. Og da har jeg fått med meg en helt spesiell Sofie. Og jeg så jo for en uke tilbake at du lagde en video om kjærlighetssorg. Og det er jo en av tingene jeg skal ta for meg i min serie. Og du snakket så sykt fint om det, du hadde så fine refleksjoner. Og så tenkte jeg, det her er jo bare perfekt. Begge to har gått gjennom et brudd nylig. Og veldig, ganske forskjellige versjoner da, men veldig. Man kanskje håndterer på samme måte. Hvordan skal man liksom håndtere de forskjellige situasjonene da? Jeg vet, og det er det som er gøy det du sier, fordi at det, liksom, et brudd er et brudd, men vi har begge liksom så sykt forskjellige opplevelser. Vi har, alle håndterer jo brudd ulikt, og det er bare, det er veldig spennende å se på forskjellene. Og da kan dere kanskje enten relatere dere til meg, eller til Jenny, eller liksom, ja, dritgøy. Og en annen veldig morsom ting som vi sa vi måtte si, begge er fra Nesodden. Vi har gått på samme ungdomsskole. Og videregående! Det er så sjukt! Altså, du har jo alltid vært eldste på skolen, og jeg hadde vært yngste. Mm. Så har det liksom aldri vært naturlig å liksom bare gå bort og snakke sammen. Ja, ja. Men nå er det jo felles interesse. Ja, ja, og vi er i samme bransje liksom, så vi møter jo. Det er så koselig! Det er gøy. Elsker det. Og det morsomme også sa var at sist gang vi snakket sammen, så snakket vi om hvor fine forhold vi hadde. Vi bare kommer til å vare for alltid. People can say what they want. Det var så gøy, og nå bare gikk til helvete. Herregud, så deprimerende. Det blir bra content. Det blir bra. Herregud, jeg elsker det her. Så jeg tenkte først at vi kunne starte med å fortelle litt om liksom våre forskjellige forhold og bruddet. Mm. Du har vel vært i ett sånn seriøst forhold. Ja. Som du, ja. Mm. Så det som er gøy, det er at du har jo hatt ett ordentlig forhold og et ordentlig brudd, og jeg har hatt to forhold og to brudd som har vært vidt forskjellig. Så jeg føler vi får liksom tre sykt ulike versjoner her nå, noe som er dritgøy. Så jeg tenkte, først så kan jo du liksom fortelle litt om ditt forhold, bruddet ditt, liksom litt kort rundt det. Ja, så denne personen jeg var sammen med da, vi var sammen i nesten to år. Det var siste året på ungdomsskolen da, og så varte det da til videregående, og jeg vet ikke hva skal jeg si om forholdet? Det var vel så mange forhold da? Henger sammen veldig mye, tilbringer veldig mye tid sammen, kanskje i overkant mye. Ja. Og så ble det slutt i vinter i år, eller rundt februar, for å være helt eksakt. Jeg har egentlig ikke noe ordentlig svar på hvorfor det ble slutt, egentlig. Nei. Det er jo det som ofte er vanskelig. Vi ble jo begge dumpa. Ja. Sånn, hva skjedde egentlig? Ja. Og det er jo ofte kanskje det som kan gjøre at man blir enda mer forvirret og enda mer stresset også. Sånn, å herregud, hva gjorde jeg galt? Ja, ja. Hva er feil med meg? Hvorfor ville ikke den personen ha meg lenger? Altså, jeg fikk jo vite at grunnen var at følelsen ikke var det samme lenger. Mm. Og jeg var flau, eller jeg unngikk å si til folk årsaken til det. Fordi jeg tenkte at da ville folk tro at jeg ikke var bra. At det var noe med meg som gjorde at folk ikke kunne elske meg. Å nei, å herregud. Så da unngikk jeg å si det. Så jeg holdt jo det skjult veldig lenge, ikke sant? For jeg skammet meg, men det er jo... Skal ikke skamme seg? Nei, det er jo ingenting å skamme seg for, men jeg kjenner så sykt igjen følelsen. Fordi det er så sykt flaut å si, jeg ble dumpa. Mm. Og det er rart med det faktisk også, fordi jeg tenkte på det, fordi jeg lagde jo den videoen min den, til alle guttene jeg noen gang har elsket. Ja, og da sier jeg jo begge gangene, jeg ble jo dumpa av begge kjærestene mine. Ja. Og da tenkte jeg på det i videoen sånn, å herregud, folk må jo tro at det er jeg som er en raring liksom. Ja. Men det var også derfor det er greit å lage en sånn
video da, fordi da føler jeg at jeg får forklart meg på en fin måte, liksom. Fordi i stedet for å gå rundt og være usikker på det, så bare si sånn, sånn her var det, sånn er det, og være åpne om det. Fordi det er sikkert veldig mange som du sier som føler på akkurat det samme. Akkurat det samme, og det er derfor det er så viktig å lage denne videoen her også. Fordi jeg tror det er så mange som sitter her ute, sliter med å prate med folk, fordi at de skammer seg, synes det er vanskelig generelt. Noen er kanskje ikke like åpne om følelsene sine, og det er liksom, det er ikke noe å legge skjul på at kjærlighetssorg er noe vi alle kommer til å oppleve og gå gjennom. På en eller annen måte, liksom. Dessverre. Alle er ulike, alle håndterer ting ulikt, men kjærlighetssorg blir det uansett. Og med meg, så jeg var jo først i et forhold. Mitt første forhold var da jeg var 14 år. Ble sammen med en fyr. Vi var ikke sammen lenge i det hele tatt. Det var kanskje sånn 4 måneder. Hadde holdt på litt før, men det var et relativt kort forhold. Men det var liksom mitt første ordentlig. Første gutten jeg følte jeg kunne være helt meg selv med. Det var liksom min første kjæreste. Hvor jeg ble dumpa og taklet det sinnssykt dårlig. Jeg var ikke den Victoria Skau som folk ser på YouTube eller kjenner. Jeg var et vrak. Altså, alt jeg gjorde var å grine, jeg sluttet å spise, sluttet å sove. It was a freaking mess. Altså, det er sånn, første kjærlighet, det er så intens, men også første kjærlighetssorg, det er så intens. Og det er det, fordi du gikk jo nå gjennom din første ordentlige kjærlighetssorg, noe jeg gjorde da, og det er helt forbanna jævlig. Det er liksom, det er ingenting, du kan ikke liksom legge filter på det, eller late som det, for det er. Bokstavlig talt, jeg. Altså, det var bare sånn, når jeg ville nesten ikke heller snakke med folk om det, for jeg var sånn, ingen vil forstå det. Nei! Ikke å oppleve det. Det er det, fordi du føler deg så alene. Du føler deg sånn, det er deg mot verden, liksom. Ja, og da kanskje bare tenker du, men det er bare et brudd, det kommer til å gå fint, du kommer til å holde deg bare nede. Nei! Jeg kommer da aldri over det! Det er verdens undergang for deg på det tidspunktet. Det er det som er krise, fordi at det er, du føler det aldri skal gå over, du føler følelsen skal sitte der, du har et hull i hjertet ditt, liksom. Hjertet ditt er knusen. Jeg skjønner hva det mener når folk sier det, liksom, fordi hjertet ditt er forbannet knust. Du har liksom, du har vondt. Altså, jeg hadde vært psykisk, men også fysisk. Du hadde smerte det i hjertet, liksom. Fy faen, det er så sykt. Og det sier litt om hvor kraftig det faktisk er, for det føles ut som man skal dø, liksom. For det er så vondt. Det er skikkelig vondt. Men det som også var spennende for meg, er jo at jeg har jo da opplevd å ha enda en kjæreste, hvor forholdet var enda mer seriøst. Vi var sammen i 5 år. Lang tid. Det er lang tid, og det er sånn hvertfall når man da har kjent hverandre i 8 år. Ungdomsskole, videregående, bestevenner, venner, du tror det er din sjelevenn, liksom. Jeg husker jo det at jeg sa hele tiden til folk at det blir det slutt med han her, så kommer jeg til å dø. Fordi at jeg husker hvordan jeg taklet det første bruddet, og da tenkte jeg, når dette forholdet er 1000 ganger mer seriøst, vi har plan om en fremtid, barn, hund, hus, vi har alt, vi har fremtiden linea opp, liksom. Vi skulle flytte sammen nå. Det er liksom sånn, altså jeg hadde allerede de tankene, selv om jeg ikke var... Ja, jeg vet! Men det er sånn man tenker, fordi hvorfor investere tid i en person man ikke ser en fremtid med? Det er jo en fremtid du ser for deg. Og det er det som er så vondt når det da tar slutt, og når du innser at, ok, denne personen skal ikke være en del av mitt liv fremover, ikke en del av min fremtid. Jeg skulle ikke se personen engang i det hele tatt. Nei, jeg vet det! Og det er det som er sånn, hvordan skal man overleve, tenker man. Men det var det som var spennende for meg, fordi mitt andre... Eller min andre kjærlighetssorg ble jo totalt annerledes. Ja. Og jeg hører sikkert ut som et fælt menneske, men det er sånn, det føltes så lett. Ja. Sikkert fordi jeg hadde forventet meg noe så sykt mye verre, men det ble så lett fordi, jeg skal ikke legge skjul på det, den første uka så grein jeg og syntes det var vondt og vanskelig. Jeg mistet, det er jo ikke bare personen du mister familien, du mister minnet, du mister, det er alt som følger med. Og så tenker du bare sånn, har disse siste årene vært bortkastet? Ja! Begynner du å tenke, ikke sant? Har forholdet vært en løgn? Ja. Det er liksom, det er så mange tanker som går i hodet, og det var det jeg satt og kjente på. Men etter den uka så var det sånn, oi shit. Nå er det sånn, nå vil jeg ikke ha tilbake den personen, men jeg vil ha tilbake meg selv. Det er mange som sier da at man mister seg selv etter et brudd, men jeg tror jeg mistet meg selv i forholdet. Ja, og det er det jeg tror man, når du er overveldet med så mye følelser, så klarer du ikke helt å tolke dem. Jeg tenkte jo så oppriktig at jeg hadde mistet meg selv, jeg bare, hva skal jeg gjøre? Men i ettertid, når du bare setter deg ned og bare ser tilbake, bare sånn, shit. Det her var ment, liksom. Alt skjer for en grunn. Alt skjer for en grunn, og det er bare sånn, det er så deilig å sitte i ettertid og vite at man kan komme seg gjennom tunge ting. Det er bare sånn... Så absolutt. Men det er det som er at når man står i det, det er sikkert mange som står i det nå, som ser på denne videoen, og som tenker at, vet du hva,
fuck det de sier, for ja. Det stemmer ikke. Fordi ja. At det her er jævlig liksom. Ja. Men det er sånn, jeg fant så sykt trøst i å se på sånne videoer som det her, fordi at jeg følte meg mindre alene, og jeg fikk en sånn motivasjon om at det her kommer til å gå over. Mm. Fordi det gjør det, og det er det jeg alltid sier, at det går ikke bra, så går det over. Selv om man ikke tror det, man har et hull i hjertet, man griner, man har det jævlig, man tror man aldri skal finne en person igjen. Noe jeg tror er litt fella mange går i, at man tror man aldri skal finne en igjen. Altså jeg var oppriktig redd for forhold etter det. Mm. Altså med en gang en gutt snakket med meg, ble sånn der, backer ut. Altså, ja. Altså DM-boksen min etter at det ble slutt var bare sånn der, date her, jeg bare, oh fuck! Blokk! Men jeg bare, du mister jo litt sånn, troen da, på kjærligheten når man sånne ting skjer. Altså, du gjør jo oppriktig det, men så må du bare kvinne deg opp og bare... Ja, det er sant ass, fordi... Ja. Du kan ikke gi opp liksom. Nei, og det er det at alt skjer for en grunn. Det er sånn, jeg har veldig tro på universet, skjebnen, alt det der. Og universet hadde ikke tatt fra deg en person som var ment å være i livet ditt. Mm. Og det, sånn gjelder det enten det er venner eller kjæreste eller hva enn. Mister du et vennskap eller et forhold, da var det ikke meningen at det skulle vare. Og det må du bare ta til deg som en erfaring og tenke at ok, man lærte noe av det. Fordi når jeg ser tilbake på mine forhold, herregud så mye jeg lærte. Altså det er jo vilt, jeg vokste så mye som person, selv om det endte dritt. Det er sånn, og det tar jeg med meg som en erfaring også, for da vet jeg jo akkurat hva jeg vil ha i neste forhold, og hva jeg aldri vil ha igjen. Det er så sant. Mm. Altså når jeg bare merket sånne likheter og så ved ekser og folk. Ja da, ha det! Ja, men det er bare sånn, du blir jo helt paranoid, ikke sant? Og så jeg føler også at det kanskje blir litt mer, altså det er feil å si, men kanskje litt mer kresen, ikke sant? Fordi du var sånn, ok, jeg må ha en person som er sånn mot meg, og tillater meg det, og gjør sånn, og gjør sånn. Men jeg synes det er litt bra også, fordi da har du din standard. Det er sant. Du skal ikke senke standarden din for noen. Du vet hvem du er, du vet hvilke verdier og holdninger du har. You go girl or boy or whatever, fordi altså, det er dritbra. Du skal ha en person som er liksom bra for deg på alle mulige måter. Ja, altså den skal ikke bryte deg ned, men den skal heller derimot bygge deg opp, altså. Absolutt. Det er ting jeg lærte i det forholdet jeg var i, som å bli mer utadvent, typ, sånne ting. Og det er kjempebra, men igjen, hvis du blir mindre deg selv, du får, altså, egentlig andre ting da, så må du begynne kanskje å revurdere om det er noe sånn. Det er akkurat det. Ikke stemmer. For det er så mange, det er det som er så synd med forhold, at det er, jeg tror det er mange som er fanget i usunne forhold, og at det er nesten en sånn kjærlighetssorgprosess mens du er i et forhold. Ja. Fordi det er ikke bra for deg, liksom. Og det er det jeg mener med, liksom, at jeg følte jeg mistet meg selv i forholdet, fordi mot slutten så var det ikke et sunt forhold i det hele tatt, og jeg visste det egentlig, men jeg ville ikke innse det, fordi at personen betydde ekstremt mye for meg. Når du deler 5 år med en person, herregud, du vil jo ikke miste det, selv om ting er ræva. Hvordan føler du på en måte? Føler du at du mistet deg selv helt etter bruddet? Eller føler du, sånn som jeg føler for eksempel at jeg gainet meg selv, om du forstår? At jeg fant igjen meg selv, fant tilbake til liksom ekte Victoria, sier jeg. Ja. Nei, som du sier, det er sånn, jeg skal ikke legge skjul på at, jeg sier liksom til folk, åh, du må ha rett motivasjon, du må liksom tenke at det her kommer du deg gjennom, og folk kan tenke, åh, det er så lett for deg å si. Ja. Sånn, jeg skal si, jeg hadde det helt drevet. Jeg kunne gråte kveld etter kveld etter kveld, jeg måtte sovne til noe, jeg måtte se på en serie når jeg sovna. Samme her. Jeg klarte ikke å sovne. Jeg sleit med å spise, og det var ikke fordi jeg var sånn, åh. Men man var bare sånn. Jeg var kvalm, altså det var sånn, det var helt, helt dritt. Men jeg tenkte bare sånn, vet du hva, de siste 2 årene så har det ikke vært meg som har vært første prioritert. Det har vært den ene personen, så nå er det meg som tenker på. Så jeg tror det var 1 eller 2 uker etter bruddet, så ble jeg bare invitert på en hyttetur av et sånn firma. Og det var sånn, bare noen få jenter, og alle sammen, de var liksom veldig gode venner, for de hadde vært på den turen her i flere år liksom. Og dette året inviterte de meg. Jeg kjente ingen, jeg bare, bye bye, Nesodden, jeg drar på hyttetur. Dritfett! Og det var sånn, jeg bare merket, altså foreldrene mine var sånn. Du fikk en sånn drive? Jeg fikk en drive, og foreldrene mine bare var skjer liksom, ikke sant? Shit, det er så gøy! Ja, men det er sånne ting da, at du da, plutselig så kommer du ut av skallet ditt og blir bare sånn, vet du hva, fy fader, jeg skal håpe på alle muligheter jeg får, jeg skal bli kjent med andre mennesker, og det er skikkelig sånn jeg har blitt. Jeg husker etter første kjærlighetssorg og brudd, så var jeg sånn, jeg startet å trene som hader, bare fordi jeg var sånn, I'm gonna get revenge, bare, jeg var helt sånn. Men nå var det sånn, nå etter bruddet så startet jeg å trene for meg. Ja.
Jeg var sånn, jeg gjør ikke det her for noen andre. Kun meg selv liksom, fordi at jeg har lyst til å bli 100% fornøyd med den jeg er. Jeg har lyst til å bare kjøre på, finne ut hvem jeg er. Fordi jeg er sykt vanskelig i et forhold. Og det er derfor jeg er sånn, ikke stress dere. Fordi du må finne deg selv før du kan finne liksom din livspartner, holdt jeg på å si. Ja. Det er så sykt viktig. Ja, så bare Take it easy, my friends. Ja, så tenkte jeg at vi kunne snakke litt om tips til dem som sitter med kjærlighetssorg, til dem som kommer til å oppleve kjærlighetssorg, og rett og slett bare til dem som sitter der hjemme nå og føler seg helt hjelpesløse, og ikke vet hva de skal gjøre, fordi det er sykt vanskelig. Man føler seg helt lost, liksom. Ja. Så hva er dine beste tips? Hva hjalp deg? Jeg tror at en ting som hjalp meg i hvert fall, det var å tillate meg selv å kjenne på litt de vonde følelsene. For det er noe med at du vil prøve å unngå alt som gjør deg vondt ved å liksom bare dø ut og feste og liksom ting og tang og liksom bare prøve å glemme det. Men det er det som er skummelt med det, fordi at når du prøver å glemme det, så pusher du vekk følelsen, og da den kommer bare til å komme tilbake om ikke du tillater deg å føle på det liksom. Og så lærer du også veldig mye av å kjenne på den følelsen. Så altså jeg var sånn, jeg tillot meg selv å gråte. Jeg kunne sitte, altså hvis jeg bare kjente på press, jeg var sånn, ok, jeg gikk på gangen, jeg satt på rommet mitt og gråt litt og liksom begynte å tenke litt og bare reflektere. Altså jeg tok en video og brukte bare sånn av meg selv hver gang jeg gråt og bare satt og reflekterte, og så var jeg ferdig med det. Shit. Så hadde jeg fått det ut, og så var det sånn, nå er Sofie, nå skal du gå ut og du skal ha det gøy, du skal være rå, du skal være en god person, du skal være deg, og det er det. Kult. Så det er bare sånn, tillat deg selv å kjenne på de vonde følelsene og lær noe av de. Ja. Men ikke grav deg selv ned. Nei. Det er så viktig det. Shit, men det er virkelig akkurat som det du sier, for at jeg tror det. Men det er den feilen mange gjør, fordi at folk unngår følelsene, og det er som jeg sa, da kommer de tilbake på et tidspunkt. Det er det som er skummelt, og det er også sånn om du ender opp i et rebound-forhold da. At du hopper rett inn i et nytt forhold med en ny person, bare fordi at du er sånn, du vil glemme eksen din, du har bare lyst til å bare, nei, jeg trenger bare kjærlighet, du er helt desperat. Sorry, men det forholdet, det kommer ikke til å vare, fordi at du har ikke prosessert kjærlighetssorgen. Du er ikke ferdig med det, du må tillate deg selv å sørge, fordi iblant så kan faktisk kjærlighetssorg være verre enn død. Fordi ikke bare er det sorg, men det er også avvisning. Ja, og det er det jeg tenkte, jeg var sånn, jeg var redd for å si det sånn, selvfølgelig, det er kjempevondt å miste noen. Altså, jeg skal ikke si det, men det er noe med det at du mister en person, men den blir ikke borte. Du vet at personen er der ute, men den personen vil ikke ha deg. Og det er så grusom følelse. Og det gjør så vondt. Altså, det er helt ubeskrivelig, jeg kan ikke forklare det liksom. Jeg vet det. Altså, selv når jeg sitter her nå, så kan jeg ikke engang, altså jeg vet at jeg hadde det helt forferdelig, men jeg klarer ikke å kjenne på den, altså, følelsen nå. Nei, det er bare sånn. Nei, og det er det som er så jævlig, og det er det jeg prøver å minne meg på, fordi at vi vet begge to at vi kommer til å oppleve kjærlighetssorger igjen. Dessverre liksom, sånn er livet, og det går opp og ned, og kjærligheten er ikke perfekt. Men det er det som er fint også, at da kan du kjenne på de skikkelige oppturene også da, når du har gått gjennom dritt i kjærligheten, når du har hatt kjærlighetssorg, så for kjærlighet er forbanna bra også liksom. Det er det, og ja. Du må huske på det også. Det er så viktig å huske at ja, selv om du sitter nå og gråter og er lei deg og har det grusomt, så vit at ikke mist troen på kjærligheten. Kjærligheten kommer når den er ment å komme, så ikke vær desperat, ikke liksom gå ut på fylla og prøve å finne noen å hooke opp med, eller liksom swipe så du får musefinger på Tinder liksom. Altså, det kommer til å gå bra. Kjærligheten kommer når du minst forventer det, og det er jo det alle sier sånn, når du hører på folk da som har truffet kjærligheten i sitt liv, så er det sånn, jeg lette ikke etter kjæreste, jeg hadde ikke lyst på noe seriøst, og da kommer det, ikke sant? Så det er bare sånn, man må ta det rolig, og det er som jeg alltid sier, at finn deg selv først. Finn ut hva du liker, fordi uten å vite hvem du selv er, så kan du på en måte ikke vite hvem din potensielle partner skal bli heller. Fordi at du aner ikke. Hva liker du? Hvem er du? Hva vil du ha i en partner, liksom? Så jeg tror det er veldig, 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 veldig viktig å huske på. Er det noen typiske spørsmål du får i forbindelse med kjærlighetssorg, liksom? Er det noe mange lurer på? Det er kanskje den der at han har slått opp. Jeg vil ikke komme meg videre. Jeg venter på han. Åh, ja! Girl! Åh, ja! Der fikk du sagt, ass. Så sykt sant. Vi snakket om det også før liksom videoen, at det er sånn, man har så sykt, altså,
jeg tror alle havner i den fella at etter du har blitt dumpet, så kan du sitte bare sånn, fader, jeg vil ha han tilbake, jeg vil gjøre alt for å få tilbake personen. Og ikke komme videre, du vil ikke begynne prosessen med å sørge. Fordi du tenker, han kommer tilbake, no stress liksom, det går fint. Og det er på en måte tanken du belager deg på, at han skal komme tilbake fremfor å faktisk gå videre. Move on with your life. Det er sånn jeg alltid sier, det er en grunn for at ting tar slutt. Hadde det vært ment å være, da hadde det ikke tatt slutt. Så det er liksom sånn, du må faktisk komme deg videre, selv om det er vondt og jævlig. Og jeg husker jeg så på alle mulige YouTube-videoer om at det var sånn her, kommer han tilbake? Hvor lang tid tar det før han kommer tilbake? Det var helt gærent. Men det er sånn man tenker når man har blitt dumpet. Fordi er du den? Ja, selvfølgelig, det er en kjærlighetssorg om du er person som dumper også. Men da er det du som avviser, forstår du? Ja. Fordi til dem som har blitt dumpet, så er det den som blir avvist. Det er en jævlig... Altså, avvisning. Og så er det sånn, grusom følelse. Si at personen kommer tilbake da. Ja. Altså, da skal du ikke være redd for å ta en avgjørelse der og da. For som du sier, ting er, altså, alt er ment til å være på en måte. Så hvis det da føles feil i det øyeblikk når han kommer tilbake, så føles det feil. Om det føles riktig, føles det riktig. Altså, jeg tror som du sier at ting vil ordne seg så lenge du følger på en måte hjertet ditt og også litt sånn på luften da. Ja, og magefølelsen uten tvil, fordi at magefølelsen den slår virkelig aldri feil. Og selv om man ikke vil innse at et forhold er slutt og at ting var dritt. Fordi jeg var veldig sånn, i mitt første forhold så opplevde jeg at personen kom tilbake igjen. Noe som var sånn, det var livets beste følelse liksom. Jeg var sånn, fy faen, score! Og jeg var sånn der, ja men forholdet vårt var perfekt. Og herregud, jeg vil ha han tilbake, selv om jeg visste at forholdet ikke var perfekt, skjønner du? Så jeg ignorerte bare alle feilene, og det er det mange gjør etter et brudd. Man ignorerer alt som har vært feil, alt som har vært dumt i forholdet, alt som burde vært annerledes. For man er bare sånn, man er desperat etter å få tilbake personen. Men ikke vær det. Altså, jeg var ganske motsatt, eller jeg tenkte jo på det der at jeg ville ha han tilbake, men jeg slapp løs på den tanken ganske fort. Og så lagde jeg en liste over ting som kanskje ikke fungerte så bra. Vet du hva? En av mine beste tips. Lag liste. Lag liste, for da kan du se det sånn svart på hvitt. Dra opp den hver gang du begynner å grine, eller hver gang du begynner å tenke eller mimre tilbake til minner. Dra opp lista med alt som er dritt i forholdet, og jeg kan love deg at da slutter du å grine. For da er du ganske glad for at det forholdet tok slutt, for å si det sånn. Og andre ting, sånn generelle tips sånn til hva du kan fysisk gjøre. Jeg vil virkelig anbefale å trene, fordi du blir sliten og du orker ikke å tenke på bruddet. Og så er det sånn, du kan få ut litt aggresjon da. Det er veldig forskjellig, altså brudd kan være veldig forskjellig. Men det var også kult fordi mamma viste meg en sånn artikkel når hun hadde lest. Hun hadde lest en bok om kjærlighet og sånt. Og det er helt sjukt hvor nesten programmerte vi mennesker er. At man kan analysere oss og si at ting er gjentagende i oss alle. Det var sånn, den første perioden etter et brudd, så er du sånn, du klarer ikke å forstå det. Altså det er sånn, også etter at noen dør da, du er liksom, du er helt borte. Helt forvirra. Du er helt forvirra. Og så kommer sørgeperioden hvor du bare, du vil han tilbake og du vet ikke hva du skal gjøre. Og så kommer det en periode hvor du plutselig blir ganske sint. Og jeg synes jeg var sint, og det var sånn, det er veldig rart å gå fra å være kjempeleise til å bli sint, men jeg likte bedre å være sint enn å være lei meg. Kjær! Så kjenn på det sinnet, så sier du da slår løs på boksebrytet. Ja, masse nå, og det er fordi jeg vil det. Og jeg husker at jeg fikk jo på en måte ikke gjort så mye av det. Nei! Når jeg var i det forholdet, fordi jeg var sånn, ok, når jeg først hadde fritid. All tid gikk til han. Gikk til den personen, mens nå var det sånn der, nå kan jeg gjøre det jeg vil. Og det er et tips til dere som er i et forhold også. Ikke glem deg selv. Altså, ikke glem vennene dine. Fordi at, fy søren, det gjorde jeg. Jeg jo. Det var, man er bare obsess med den personen, og en kjæreste skal kun være en bonus. Det skal ikke overta livet ditt. Og det er viktig å huske på, for jeg glemte venner, jeg mistet kontakt med mange venner, jeg droppet å trene, fordi som sagt, all fritiden gikk til den personen, alt jeg ville var å være med den. Og det er dumt, fordi at du skal, det er dumt, for du skal ha et liv da. Og det er det jeg synes er kult med liksom de som er i forhold, hvor du er selvstendig, du gjør hva du vil, dere er ikke avhengig av hverandre som suger koppen, liksom. Livet ditt skal ikke være forholdet ditt. Nei, overhovedet ikke. Det skal være en del av det. Motto for life, ass. Det er ikke sant. Ikke glem deg selv, enten det er i et forhold eller i en kjærlighetssorg, for det er så sykt viktig. Tren, vær med mennesker som gir deg energi og gjør deg glad. Gjør nye ting. Finn nye sider ved deg selv som du kanskje kommer til å digge. Altså, begynn på teater eller dans, eller dra til steder du aldri før hadde tenkt du ville dra
hater liksom. Bare utforsk og finn ut hvem du er. Fordi det er liksom mitt beste tips når det kommer til kjærlighetssorg liksom. Og det kommer til å hjelpe deg så langt på veien, sånn uten tvil. Helt enig. Jeg føler jo vi har snakket ganske rundt alt om kjærlighetssorg. I hvert fall rundt spørsmål jeg selv har fått inn, spørsmål Jenny har fått inn, våre opplevelser og erfaringer. Og så tenker jeg at om dere har flere spørsmål, så er det bare å sende det på DM eller skrive det i kommentarfeltet om noen er komfortable med det. Så skal vi prøve å hjelpe til så godt vi kan. Og ja, det kommer selvfølgelig til å komme flere episoder om kjærlighetssorg også. Fordi det er jo en stor del av kjærligheten selv. Men jeg håper i hvert fall at dere likte denne episoden. Tusen takk for at du ville være med. Det var så gøy. Og så igjen, håper jeg dere likte dagens video. Gi den gjerne en tommel opp, legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Og vær så snill, sjekk ut alle Jenny sine sosiale medier. YouTube-kanal, Instagram, everything. For hun er helt rå. Do that. Det kommer video hos meg. Ja, det må vi jo få med. Det kommer video på Jenny sin kanal også, hvor vi skal snakke litt om russetiden. Masse juicy greier der. Så jeg kommer til å linke til absolutt alt nedenfor infoboksen. Så gå rett dit og sjekk det ut. Det blir gøy. Så ja, da snakkes vi veldig snart igjen alle sammen. Mwah!